Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en... Oi, hva skjer ute her nå? Det blålys ute. Men hva i alle dager da? Vi prøver på nytt ved. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Let's Play her på kanalen min. Det tok litt tid før jeg begynte med katter og hunder, men bedre sent enn aldri, det ikke det det sier? Det har vært veldig mye ønsker fra dere som ser på at jeg skulle starte med en Let's Play med det, og det har kommet innmari mye meldinger på det. Så... Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kjøpe en pakke her, men jeg følte at siden det var såpass stor etterspørsel, så jeg egentlig ikke så veldig vanskelig å be, for jeg har sett bilder, og jeg synes at pakka har vært veldig fin. Så derfor er jeg så spent. Vi er nå i Brinton Bay. Det veldig vanskelig ord å si, faktisk, hvis du tenker over det. Og jeg bare valgte et hus, det eneste jeg hadde råd til. Jeg orket ikke å begynne å bygge. Jeg lastet egentlig akkurat ned det her, og... What? Det... Hvordan skal simmen min komme seg liksom ut av tomta her? Oh my god, det her så kult! Så utrolig kult. Jeg har ikke sjekket ut noen ting. Å, herregud, det gikk supertrekt. Og jeg er skikkelig spent på det her. Er det noe sånn der? Hvis jeg går inn her nå. Herregud, så kult. Det var sjukt trekt, men det var skikkelig kult. Åh, jeg ble egentlig skikkelig dårlig av det her. Herregud, jeg blir så kald. Gud, så fint! Det var bare en annen tomt, så... Ja. Yes. Altså, denne verdenen her er det lille jeg har fått sett av det. Utrolig fin verden. Så det liksom... Åh. Se på det her. Altså, men det jeg liker så veldig godt med det her, tenk over det. Se på trærne. Se hvordan de er i ulike farger. Det et hint på vær? Jeg håper det, faktisk. Jeg har veldig på følelsen at vær, det neste gamepacken vi får. Åh, fantastisk! Jeg må bare ta et bilde av akkurat her. Yes, men da har jeg kastet bort nok tid på det. Jeg skjønner fortsatt ikke helt tankegangen her, men ja, det sikkert en god tanke bak det. Fantastisk hus bak det da. Åh, lovely. Men, Let's Play med dyr, det har dere ønsket dere. Og vi kan... gå inn på Bitsim. Jeg la jo ut en case-video med de her i går, med en presentasjon av da jeg lagde de her. Det ble litt sånn simpelt på dyra, fordi jeg begynte så vidt litt å prøve å lage en gremlin. Men så synes jeg at det var litt vanskelig å få til det her med malingsutstyret og alt det her, så jeg må prøve å se litt nærmere på det. Men Elin er jo en kattedame. Det er jo sånn jeg så for meg i henne. Sånn når jeg startet å prøve å planlegge hvordan jeg ville se i hvert fall karakterene, så var det da en kattedame. For jeg selv er en kattedame. Jeg elsker katter. Og så er det dyra.
jeg tenkte bare når jeg begynte med det, jeg bare, yes, vaskebjørn! Og så måtte jeg jo ha med Reba da, så, å herregud, den så søt! Jeg må bytte navn, fordi hver gang jeg har tenkt på den serien her i dag, så har jeg sagt Nugati og skrullet til meg selv. Så jeg må endre det. Nugati vaskebjørnen vår. Vaskebjørner jo katter, så ja. Antrekken her jo da helt vanlig. Og så det da den her. Jeg holdt på å le meg ihjel når jeg lagde den her. Det var sånn. Et vaskebjørn i et taco-kostyme, hvor bra ikke det? Og samarbeid min så på meg bare, det derfor vi ikke kan dra på det vi skal? Fordi du sitter og ser på vaskebjørn i taco-kostymer. Ja. Jeg synes det var helt hilarious. Og så har vi den her, jeg synes den var så tøff. Altså vi må jo ha en tøffing vaskebjørn nå, ikke sant? Og så har vi den her. Oh my god, I love it! Love it! Men så har vi skrulla. Det reven vår. Det jo da en hund. Og så skal vi se om vi finner antrekkene til skrulla her. Ikke med, jeg ikke kjent med nye cappen her. Da har vi da det antrekket her. Ingen antrekk egentlig, så skjønner jeg ikke helt hvorfor jeg kalte antrekk. Men så har vi den her. I love it. Absolutely love it. Og så har vi den, for det må jo være litt tøffere, ikke sant? Og så har vi den. Oh my god. Lovely. Men så har vi Elin. Hun jo hovedkarakteren vår. Skal se om jeg får opp antrekken hennes. Da har vi da den. Og så har vi da et hverdagsantrekk 2. Og nummer 3. Og 4. Jeg elsker håret på den her. Og så det da den her. Og et annet hår som jeg elsker. Oi, ja, den nå for så vidt. Men den her. Jesus Christ! Love it! Og så det jo da festantrekk. Helt basic. Treningsantrekk. Nattøy. Partyantrekk. Og svømmetøy. Så det Elin, Nugati og Skrulla. Og det skal jeg si med en gang, i løpet av den uka som den pakka har vært ute, så har det vært masse nyheter om det overalt. Jeg har nesten ikke sjekket Twitter, jeg har nesten ikke sjekket Facebook på den simgruppa der som jeg med. Og jeg har prøvd å... Jeg har faktisk ikke sett på noen Let's Plays, eller noen ting med den pakka her, så jeg vet ingenting om den pakka her. Jeg vet bare litt om det som ble gitt i forkant, men jeg vet ikke så særlig mye om gameplayen her. Så learn as we go. Hva betyr det her? Ro på. De langt unna, eller? Åh! Nugati på Domas! Simsagram kjæledyr. Åh! Kan vi gå ut hit? Vær vennlig med dyr 12 ganger. Kjæledyrbesettelser. Som nesten alle kjæledyr kan Nugati bli uforklarlig satt av ting i huset. Følg med på de loddende vennene dine for å finne ut hva de spesielt interessert i. Men kan vi prøve å klappe en til? Du var så søt. Og så vil jeg ha et bilde av deg, for den my heart is breaking! Kan du... klapp...
skrulla også. Magra Gorsoy. Ganganay Barrow. Nugatti en hengiven katt. Hun liker å følge eierne sine rundt i huset. Jeg har på følelsen at jeg kommer til å si ganske mye om den her. Altså, det skal sies. The Sims 2 og The Sims 3. De pakkene. Kan jeg si at jeg hatet de pakkene? Kan jeg være så ærlig og si det? So far, so good med det her. Det så søtt! Herregud, har du sett noe så søtt, eller? Jeg kommer til å ta sånn 100 bilder. Jeg burde egentlig ha spilt det her litt alene først. ja, men jeg har egentlig ikke sett på huset her, eller noen ting. Jeg tenkte at... Nugatti. Nugatti. I rettesett for kloring. Rampeopplæring. Nugatti en rampete katt. Hun oppfører seg rampete oftere, og kan til og med oppfordres til å gjøre det. Nugatti! Jeg tror vi kanskje skal i rettesette Nugatti for å sitte på kjøkkenbordet. Nugatti! Elin ble nesten bekjent med Nugatti. Det noe i veien? Kan du legge fra den boka der? Nugatti ser sint ut roende ned før hun lager problemer. Roende Nugatti. Jarina, åpne! You've been short. Søt. Ja, hopper rett på benken. Men, Skrulla, hvor du da? Kan vi gå og leke litt med Skrulla? Hun har jo leken. Jeg glemte faktisk å vise dere trekkene til det her, så... Opplæring om lekenhet. Skrulla et lekenkjærledyr. Lekenkjærledyr elsker leker og vil leke med alt. Arboing, Osbu, Quexel, Dromis, Timmy, Tenova. Ja, da var det akkurat tverdig. Pendula. Vi skal være vennlige 6 ganger til. Hva det vi vil? Vi vil gå tur med hunden. Hvordan får jeg gjort det? Gå tur. Gå... Ja, vi kan gå en kort tur, vi. Hva gjør vi? Ros! Kan jeg gå på tur med henne også? Nei. Kjøp en klatrevegg skal vi ikke... Det hadde egentlig vært litt gøy om vi kunne hatt med katten i bånd nå. Fordi det noe som går med tur med katten hans. Jeg skulle ønske at jeg kunne... Jeg har ikke lastet ned noen mods eller noen ting, så jeg vet at det finnes en mod der hvor du kan styre dyrene dine. Jeg tror kanskje ikke at jeg vil bruke den helt enda i hvert fall. Men jeg skal aldri se aldri på akkurat det. Og akkurat er hun der dyrlegedama.
Jeg tror det. Introdusere på skrulla. The samba. Rogaba. Skrulla søt da. Elin snill, bla bla bla. Fin tur av å gå tur med hunden. En kjapp tur er tilfredsstillende både for deg og hunden. Men det liksom sånn at jeg ikke kan få sett... Nei, jeg får ikke sett behovene til dyra en gang. Det synes jeg litt dumt. På en måte så hadde det vært litt greit å vite om de sultne, om de trøtte. Men igjen, du kan ikke vite sånne ting i livet heller. Så det kan kanskje være derfor de har gjort det. Hjemløs kjæledyr. Vennligste introduksjonen. Jeg tenker etter hvert så prøver vi å få til en sånn veterinære ting her. Men stinktyr stank av å være i nærheten av et kjæledyr som har blitt sprutet på av et stinktyr. Et kjæledyr i nærheten har blitt sprutet på av et stinktyr. Lukten er nesten ikke til å holde ut. Stakar! Er det stinktyr her også? Kan hun her gjøre noe med det? Nei, jeg tror ikke det. Dra hjem og ros skrulla. Det skal vi få gjort. Men vi fikk jo ikke sett ferdig leiligheten her i sted da. Det er jo 2 etasjer. Her tenker jeg kanskje at vi kan prøve å få til et annet soverom. Og så har vi 1 soverom her. Så det er muligheter her. Hvis vi skal ha noen familieforøkelse, tenker jeg. Og jeg likte det gulvet her. Jeg likte det skikkelig godt. Det litt mer sånn naturlig, så jeg kan faktisk se på meg at dette blir mitt nye favorittgulv. Og så har det et lite kjøkken. Men vi må ha noen ting til dyra våre. Kjøp en kjæledyrlekekasse. Og så vil vi kjøpe et kattestativ. Jeg skal komme med en sånn oversikt også på hva som følte med i den pakka her. Men jeg ser det sjukt mye! Herregud! Kattestativ, nei. Aktiviteter og ferdigheter... Nei. Var det lekekasse de ville ha? Litt usikker. Men du trenger i hvert fall den. Og du trenger... hva trenger de, ja? Skrulla trenger nok en sånn ball, tenker jeg. Mjobbeball, da må jo... Nougatti for at du får det. Katte for bløfferen, den kan vi ta med. Hinder, komfort, kjæledyrsenger må de jo ha. Sånn. Og så må de jo ha... det er en egen kategori som heter kjæledyr. Supert. Og så kan vi sette inn 2 sånne her.
Hva gjør de her da? Er det sånn som gir mat automatisk? Jeg tror kanskje det. Kan vi sette inn to sånne der da? Og så en kattedo. Kunne kanskje hatt en sånn, den er litt mer... Kattedo, kjæledyrseng. Så var det sånn klorestativ til Nugatti. Hva mer er det vi trenger da? Herregud, det så mye nytt. Jeg tror det bare var det der vi trengte. Yes. Stinkende kjæledyr av å ha skitten kjæledyr. Hva har du gjort med deg? Det er jo ikke din feil. Men da må jeg kanskje ha et badekar for å få bada skrulla. Kan vi da sette inn den her? Og så... guri. Jeg hadde ikke tenkt en sånn video her nå, men det ser dessverre ut til at det blir det. Kan vi sette... can you move? Girl, get out of there. Sånn. Kan vi ikke skjære noe? Hva snakker du om? Åja. Jeg sier... Ok, da setter vi den der, og så setter jeg da den der. Og så, hvor gjorde jeg doen? Jo, den er der. Setter jeg da den der, og så den der dorulltingen. Setter vi da der. Så kan jeg kanskje sette den... Oi, her... Jeg skal gjøre dem litt mer etter hvert, men jeg har ikke så veldig mye penger, så blir det bare det her akkurat nå. Det kan også være at jeg flytter til den dyrlege tingen etter hvert. Men det, vi må nesten bare se det an. Skal vi se. Fyll alle matskårene! Sånn, og så gi skrulla et bad. Rydd opp leker. Nei! Og, please si at du går ut. Skrulla. Nugatti er et lekent kjæledyr. Lekende kjæledyrer elsker leker og vil leke med alt. Skrulla. Be om å gå på do. Må jeg liksom gå på tur med skrulla? Hvordan går jeg tur med skrulla fra kort tur? Treff en hund. Ok, går jeg ut nå liksom? Kort tur. Ok, men, okay hun går ut. Damn it, girl! Liten kjæledyrbæsj. Denne lille kjæledyrbæsjen er mindre stinkende enn den store kjæledyrbæsjen. Den er likevel bra å gjødsle med i hagen. Ok, vi kaster den ned. Går du og bæsjer ned nå? Står til og med å gjøre sånn med labbene. Cute! Da får jeg ikke tatt vekk det der. Det er jo litt kjedelig. Skrik på butte ord. Gjorde rent etter kjæledyr som har gjort fra seg av å gjøre rent bla bla bla. Æsj! Hvorfor er den så varm og svampete?
Men uansett, folkens, da vil jeg takke meg, og så håper jeg at dere blir med videre på en let's play på det her, fordi det har jo veldig mange av dere ønsket dere. Da vil jeg uansett takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!